Nei, dette var nesten like stort og like hyggelig som å motta invitasjoner og søknader om kommunesammenslåinger. Og jeg begynner for øvrig å få mer og mer sans for Astrid Nøkleby Heiberg sine ord om at alder er ingen hindring. Jeg synes det er utrolig hyggelig å bli invitert til å åpne denne konferansen. Det markerer på sett og vis hvor viktig samarbeidet er mellom helse og omsorg på den ene siden og kommunene på den andre siden. Og jeg kan bekrefte også at det er få statsråder jeg samarbeider tettere med og også bedre med enn Bent Høie. Vi har et usedvanlig godt samarbeid, og det er viktig for veldig mange av dere, eller jeg tror alle dere, som jobber med ulik ståsted innenfor helse, omsorg og pleie. Vi er helt avhengige av at det statlige systemet og det kommunale systemet, og jeg vil legge til også alle de som jobber innenfor privat og frivillig sektor, at det fungerer godt sammen. Så det er en viktig nøkkel for suksess. Kommunesammenslåing og fremtidens helsetjenester, det er et stort, men også viktig tema. Og jeg møter de utfordringene på mange av mine reiser rundt omkring i landet. I Drammen, hvor jeg fikk god informasjon om hvordan kommunens ledelse sammen med de ansatte hadde funnet frem til mer fleksible turnusordninger som har bidratt til mer heltid, mindre deltid, fornøyde brukere og også fornøyde ansatte. Det er et godt eksempel på hvordan ledere og ansatte finner frem til gode løsninger som både er bra for de ansatte, men ikke minst som skaper en god atmosfære og trygghet rundt brukerne. Eller i Lyngdal, hvor jeg ble godt informert om deres arbeid med velferdsteknologi, som jeg vet at veldig mange kommuner jobber godt med, som er viktig for livskvalitet og for at flere kan leve lenger hjemme. Eller i Bodø, hvor de jobber godt med gode boligsosiale tiltak, som gir en trygg ramme og hjelper flere til å få orden på livet sitt. Jeg ser på deltakerlisten her at det er mange med veldig ulikt ståsted. Ansatte i stat, ansatte i kommune, noen fra brukerorganisasjonene, andre fra fagforeningene. Alle så har vi et felles ansvar for å sørge for at vi har best mulig helse- og omsorgstjenester, men også at vi i fellesskap kan klare å få helheten til å virke godt sammen. At de ulike forvaltningsnivåene, at de ulike oppdelte ansvaret, at det ikke merkes av brukerne. For brukerne av helse- og omsorgstjenester, de skal møte et helhetlig hjelpeapparat, et helhetlig omsorgsapparat, og så er det vårt ansvar, uavhengig om vi har ståsted i stat eller kommune, i frivillige eller private, å få dette til å fungere godt sammen. Det er det lett å være enig i. Det er lett å være enig i at vi har et felles ansvar for å skape gode velferdstjenester der folk bor. Men hvordan gjør vi det i en situasjon hvor vi blir flere, hvor vi blir flere eldre, og hvor det også blir flere av de eldste eldre? Og heldigvis så er det slik at flere eldre og flere av de eldste eldre også kan leve helt normale liv, og så er det noen som trenger litt mer ekstra hjelp og omsorg for å få dagene til å gå opp. Men vi vet at i perioden 2020-2030 så vil antall eldre over 80 år vokse med over 50%. Og vi vet også at befolkningen vår, de vil forvente mer. De vil forvente mer av helse- og omsorgstjenestene og velferdstjenestene. Vi vet at omsorgen blir mer og mer spesialisert. Og bare for å ta et eksempel, eldreomsorg, det vet jo dere mer enn meg kanskje, eldreomsorg er ikke lenger et gamlehjem, men det er alt.
Det det store spennet fra de som har behov for litt velferdsteknologi I hverdagen til den spesialiserte demensomsorgen som trenger mye spesialisert omsorg. Samtidig så vet vi også at vi trenger, selv om jeg ser utover her og ser det mange hender, så trenger vi enda flere varme hender og omsorgshender I tiårene som kommer. Og det skal vi ha I en situasjon hvor det blir færre yrkesaktive bak hver pensjonist. Ja, vi vet om noen tiår så vil det være to yrkesaktive bak hver pensjonist I noen kommuner. I noen kommuner rundt om I landet vårt så det ned mot én yrkesaktiv for hver pensjonist. Da skal vi være glad for at vi har spreke pensjonister, men vi kan heller ikke lukke øynene for at det et økt omsorgsbehov samtidig som det blir færre yrkesaktive bak hver pensjonist. Dette får konsekvenser for innhold, organisering og finansiering av omsorgstjenestene. Det rett og slett noen utfordringer som ikke går over. Så de av dere som har hørt meg før si at kommunereformen ikke går over, så det disse utfordringene jeg snakker om som ikke går over. De utfordringene som dere ser I hverdagen, og som vi ser når vi ser noen tiår frem I tid, det utfordringer som må besvares. Og ett av svarene, det sterkere og større kommuner. Sterkere kommuner som har attraktive fagmiljøer, som nær innbyggerne, og som I stand til å tilpasse tjenestene med kompetanse og oversikt som gir et godt og helhetlig tilbud. Når jeg ser utover kommunekartet, så merker jeg meg to trekk. Og det ene trekket, det bekymrer meg. Og det at det for mange kommuner som sliter med å møte de utfordringene som jeg har snakket om. De har rett og slett alt for sårbare fagmiljøer. De dyktige folk, men fagmiljøene sårbare fordi det for få. Det andre trekket, det gleder meg. Og det at jeg ser mange kommuner som forstår at omstilling og utvikling og kompetanseheving, det veien å gå for å skape de gode velferdstjenestene. Dere vil møte mange av de kommunene I løpet av denne konferansen som kan vise frem de gode eksemplene. Jeg var som jeg viste til I Lyngdal og fikk se hvordan velferdsteknologien kan fungere, men jeg så også der hvordan samarbeidet kan være mellom kommunen og frivillige, blant annet gjennom livsglede for eldre. Det fantastisk å møte eldre mennesker som stråler opp og sier at vi gleder oss til hver onsdag, for da kommer de, og de sprer så mye glede. Og så snakker jeg med de frivillige etterpå, og så sier de at vi gleder oss også til hver onsdag, for da skal vi være her, og det gir så enormt mye tilbake. Det også en veldig viktig brikke når vi skal se noen år fremover I tid på hvordan vi skal møte utfordringene. Jeg har også lyst til å nevne Vestvågøy I Lofoten, der Leknesagen Bofellesskap var med I pilotprosjektet Pasientsikkerhetsprogrammet. Det handler om å redusere fall, blant annet med personer som har demens. Og fall, det den viktigste årsaken til at eldre mennesker skader seg, både I og utenfor helsestasjoner. Det kan ha alvorlige konsekvenser, og det kan være vanskelig å forebygge. Men nettopp derfor så det så viktig at man setter pasientenes behov I sentrum, og at man får på plass de gode rutinene som gjør at man kan redusere antall fall. Det som Heidi Wik, som da leder dette bofellesskapet, sier. Læringskurven var bratt. Veldig bratt. Men vi kom oss opp, og resultatet ble bra for pasientene og bra for oss. Vi ser at vi hele tiden må utvikle oss, utfordre måten vi arbeider på. Når virkeligheten endrer seg, må vi også endre oss. Og den innstillingen utrolig viktig. Det ingen tvil om at virkeligheten har endret seg ganske dramatisk innenfor helse, omsorg og velferdsarbeidet I løpet av de siste tiårene. På mange måter så kan vi si at helse- og omsorgssektoren har gått foran kommunene. Rett og slett ved at mer og mer av
ansvaret flyttet fra institusjon og til nærmiljø, til hjemme og til kommunene. Der har helsesektoren, omsorgssektoren på mange måter gått foran. Det som gjenstår, det rett og slett å ruste kommunene til å kunne håndtere det ansvaret. Så dere har gått foran, nå må kommunene komme etter og få den størrelse og styrke som skal til for å kunne håndtere disse utfordringene. På denne oversikten her så ser dere noen av de nye oppgavene som kommunene har fått etter at forrige kommunereform ble gjennomført på midten av 60-tallet. Og veldig mange av disse reformene innenfor helse- og omsorgssektoren. Og ser vi på primærhelsetjenesten og går helt tilbake til 40-tallet, så var kravet i primærhelsetjenesten at det skulle være én distriktslege og én sykepleier. I løpet av disse årene så har antallet innenfor pleie- og omsorgssektoren det har økt fra 20 000 årsverk i 1971 og opp til 134 000 årsverk i 2014. I dag så det slik at det kommunene som bærer mange av de viktigste og tyngste velferdsoppgavene. Alt fra fastlegekontor, helsestasjoner, skolehelsetjeneste, sykehjem. Og oppgavene har man helt uavhengig av størrelse. Siden forrige kommunereform så har vi gjennomført HVPU-reform, sykehjemsreform, samhandlingsreform, barnehagereform. Bare for å nevne noen av de nye oppgavene som kommunene har fått. Og ikke minst innenfor samhandlingsreformen så ser vi at kommunene har fått mye ansvar og et utrolig viktig ansvar. Det handler om forebygging, det handler om tidlig intervensjon, det handler om tidlig diagnostikk, behandling og oppfølging som gir den mest effektive omsorgen. Jeg tror det var Bjarne Håkon Hansen som for en del år siden, da man snakket om samhandlingsreformen, snakket om at den gode helsekommunen den burde være på minimum 10 000 innbyggere. Og fortsatt så vet vi at halvparten av de norske kommunene de mindre enn 5 000 innbyggere. Og en tredjedel av kommunene mindre enn 3 000 innbyggere. Så det noen av disse sammenhengene som jeg mener utrolig viktig å ta inn i kommunereformen. Og det handler ikke om at de som jobber i kommunene ikke dyktige nok. For alle de jeg møter i store som små kommuner dyktige, dedikerte helsearbeidere. Men det handler om størrelsen på fagmiljøene, mulighetene til å kunne ha både generalisten og spesialisten innenfor fagmiljøet som kan gi innbyggerne de beste velferdstjenestene. Vi har jo nå også foreslått at nye oppgaver skal flyttes til kommunene. Og da vil man jo kanskje stille spørsmålet når utfordringen har vært at kommunene allerede har mange oppgaver. Hvorfor foreslår vi da flytte enda flere oppgaver til kommunene? Jo, det rett og slett fordi at vi ser at når oppgavene flyttes nær innbyggerne, så kan det også gi et mer helhetlig og bedre tjenestetilbud. Vi flytter ikke oppgaver til kommunene for moro skyld. Vi flytter oppgaver til kommunene fordi det kan gi bedre velferdstjenester. Og jeg har lyst til å gi dere noen eksempler på det. Vi foreslår blant annet å flytte tannhelse fra fylkeskommunen og til kommunen. Og hvorfor gjør vi det? Jo, fordi at tannhelse har svært lite med kollektivtransport og fylkesveier å gjøre. Men det har veldig mye med barnehage, skole, sykehjem, skolehelsetjeneste og kommunehelsetjeneste å gjøre. Fordi at de som har rett til offentlig tannhelse, de går enten i barnehage, i skole, på sykehjemmet eller benytter seg av kommunehelsetjenesten. Og da hele vårt poeng at kommunene kan gi innbyggerne et mer helhetlig og riktig tilbud. Eller som en av de ansatte sa da Bent Høie og jeg møtte dem på en fylkeskommunal tannhelseklinikk, sa at
Vi noen av de første som oppdager hvis et barn misbrukt. Men tannhelsen befinner seg på et annet forvaltningsnivå enn barnevernet, skolehelsetjenesten og alle de andre som har ansvaret for barnet. Så jeg har bare lyst til å understreke at det det som bakgrunnen og tenkningen vår når vi flytter oppgaver til kommunene, at vi tar innbyggerens og brukerens perspektiv og ser hva som kan gi et mer helhetlig tilbud. Så det andre oppgaver hvor vi mer opptatt av å se på hvor skal grensen gå mellom det statlige og kommunale ansvaret. For det også slik at på en del områder så har staten noe ansvar, og så har kommunene et annet ansvar. Rehabilitering et eksempel på det. Spesialisthelsetjenesten skal selvsagt fortsatt ha et stort og betydelig ansvar innenfor rehabilitering. Men det vi diskuterer, det om kommunene kan ha et noe større ansvar. Nettopp fordi at mange av de som har behov for rehabiliteringstjenester i kontakt med veldig mange av de andre tjenestene som kommunen har et ansvar for. Så der ser vi på om kommunene kan styrke sitt ansvar innenfor rehabiliteringsområdet. Hvor skal grensen gå mellom spesialisthelsetjenesten og det som ligger i kommunen? Det samme innenfor for hjelpemidler, hvor kommunen i dag har ett ansvar for hjelpemidler, nemlig det som midlertidige hjelpemidler, mens staten har ansvaret for mer varige hjelpemidler. Og vi mener fortsatt at staten skal ha et ansvar for hjelpemidler, men vi diskuterer om grensene den riktige i dag. Når et eldre menneske har besøk av hjemmehjelpen og har behov for en gåstol, så det et varig hjelpemiddel som da staten har ansvaret for. Kanskje det hadde vært riktigere at man definerte det som et basishjelpemiddel som kommunen kunne ansvaret for. Så det den grensen vi ønsker å gå opp hele tiden med utgangspunkt i hva viktig, hva riktig for innbyggeren, for den som har behov for tjenestene. Og så må vi finne ut hva skal ligge innenfor statens ansvar, og hva skal ligge innenfor kommunens ansvar. Og så må vi da samtidig sørge for at vi ruster kommunene i størrelse, slik at de kan håndtere disse oppgavene. Og jeg ser nå utover et kommune-Norge, hvor 9 av 10 kommuner har startet med nabopraten. Og det har de startet med etter at Stortinget ga grønt lys for mindre enn ett år siden. Da Skei-komiteen holdt på med kommunereformen fra 45 til 65, så tok det 20 år. I løpet av 3/4 år så har 9 av 10 kommuner startet med nabopraten. Noen kommuner har kommet langt i reelle utredninger om hvem de skal gå sammen med. Noen har startet forhandlinger. Noen til og med ferdig med forhandlingene. Og den første forslaget, søknaden om kommunesammenslåing, fikk vi i februar, og de fikk grønt lys i april. Så dette viser at bare i løpet av 3/4 år så har det skjedd mye rundt i Kommune-Norge, og vi har forventninger til at flere nå kommer etter. Vel, jeg hadde et spennende besøk i Kristiansand i går, hvor de var tydelige på hvilke utfordringer de står overfor i tiårene som kommer. Selv en stor kommune som Kristiansand ser at det utfordringer innenfor velferdsområdet, men de jobber systematisk med fremtidsbildene om hvordan det kan håndteres. Det som i hvert fall helt sikkert, det også tviholde på en kommunestruktur fra 60-tallet, det ikke svaret for å møte morgendagens utfordringer. Det vi trenger, det kommuner med medarbeidere som har en tilpasset kompetanse, sterke fagmiljø og faglige, sterke ledere på alle nivåer. Kommunereformen, det selvsagt ikke svaret, det eneste svaret på disse utfordringene. Det behov for å jobbe på et bredt felt, og der kommer ikke minst helseministeren med de ulike meldingene som nå kommer, om både primærhelsetjenesten og andre meldinger, som på en veldig god måte spiller på lag med de reformene vi nå gjennomfører innenfor kommunesektoren.
Så jeg har avslutningsvis lyst til å takke dere alle for den fantastiske jobben som dere gjør hver eneste dag. Enten dere jobber i kommunene, innenfor pleie, omsorg, på sykehjem eller i administrasjon. Om dere jobber i helsedirektoratet, helsedepartementet eller innenfor sykehussektoren, så alle vi innbyggere helt avhengig av den jobben som dere gjør hver eneste dag. Og så må vi sørge for, fra et politisk nivå, at vi får stat og kommune til å jobbe godt sammen, slik at våre innbyggere får de beste tjenestene, og ikke minst at vi klarer å møte de utfordringene som vi ser så tydelig noen tiår frem i tid. Tusen takk for oppmerksomheten.